Standplasslederen har ansvar for sikkerheten og leder skytinga. Just 2 minutter til lading og klargjøring fra nå. Dette skyter vi med. Sauer 200 STR. Skytterne kan nå ta et kampflagg og sette inn sluttstykket. Sikringsknappen på våpenet. Jeg sier klar om 10 sekunder fra nå. Klar. Når du sikter i midten av blinken, må du presse på avtrekkeren for å få skuddet til å gå av. Ild! Gjør våpen klar til visitasjon. Når du er ferdig med å skyte, må standplassleder sjekke at det ikke er skudd i våpenet. Takk. Takk for oppmøtet. Vennligst trekk ut av standplass. Husk å rydde opp etter deg.